Og så boksing. Proffbokser Simen Smådal har hatt et godt år og vunnet 4 av sine 4 kamper så langt i karrieren. Men nå har han fått kniven på strupen. Neste kamp er det vinn eller forsvinn som gjelder. I en sliten kjeller under Ski Storsenter forbereder Simen Smådal seg på sin 5. profesjonelle kamp i karrieren. Det er høyt tempo, høy tenning, men også høy risiko. Boksing er alvor, men denne gangen er det ekstra spesielt da promotor Sauland har satt ham opp mot en annen bokser fra samme stall. Det er nemlig for mange i samme vektklasse. Dermed er det kun den sterkeste som får fortsette. Nei, det er sånn idretten her. Kunne sparket fotball da, hvis det er det der om å gjøre. Tyskerne satser på de ser noe i, og de ikke ser noe i, de får klart å være med videre, og sånn er det bare. De spenger, så det er de som bestemmer. Etter å ha bokset 40 amatørkamper og vunnet 34 av de, gikk Smådal over til å bli profesjonell i februar i fjor, og vant 4 av 4 kamper. Det har vært veldig spennende. Mye nye inntrykk og nye opplevelser. Det er en helt annen verden, og jeg føler at jeg har taklet det bra og benyttet sjansen bra. Den største synlige forskjellen mellom proffer og amatører er at proffer bokser uten hjelm og t-skjorte. Men det er større forskjeller enn som så. Alle forskjeller. Det er måten du trener på, det er måten du sykler av på, det er måten du bokser på. Det er hele spektret er annerledes. Mye tøffere og mye råere. Det er vinn eller forsvinn. Men at Smådal i det hele tatt begynte med boksing en gang for mange år siden, var egentlig bare en ren tilfeldighet. Ja, det var jo på grunn av faren min da, og jeg hadde brekt beinet og ikke kunne sparke fotball mer. Så da sa vi til mutteren at finne en annen treningsmetode. Så, og det skulle bare være trening da. Men det ble litt mer, hvorfor det? Jeg ble jo bitt av basillen og fikk godt apparat rundt meg som støttet opp, og jeg synes dette var gøy. Fikk utløp for mye i ringen, og det er terapi for gutter det, altså. At idretten han har valgt kan være skadelig er han både klar over, men også forberedt på. Det er ikke bra å få for mange trøkker i huet, det sier seg selv. Men så lenge du gjør dette på en riktig måte og beskytter huet ditt, og tar de forhåndsregler og har gode folk rundt deg som passer på deg, så tror jeg dette er like farlig som fotball og slalom og alt det andre. Og en av de som passer på Simen Smådal er hans trener, tidligere proffbokser Tobias Sandsvold, som står med totalt 32 profesjonelle kamper. Samarbeider bra, og han er fint å videreformidle det han kan, og han har lært meg utrolig mye, og vi har fått et bra forhold. Og Hansvold selv mener Smådal har noe spesielt som ikke alle andre boksere har. Når du er sliten, når du er helt ferdig, du tror du er ferdig. Så skal du tenke at du er der. Jeg er lett i kroppen, for faen. Jeg er helt lett i kroppen, ja. Skiter jeg selv det 3 ganger, så skal jeg over at han plutselig begynner å bokse litt opp. Simen er en bokser som bruker hodet, innsiden av hodet. Han er en smart bokser, og det er også mye av grunnen til at jeg tror han kommer til å nå langt. Fordi det handler ikke bare om å slåss i ringen, det handler om å bokse, bruke teknikk riktig og unngå harde treffere. Du har jo selv en lang og god karriere. Hva er det du kan tilføre en ung gutt som Simen? Nei, jeg skal prøve å lære den alt jeg kan innenfor den bransjen jeg har erfaring i. Men man må belage seg på at det tar tid, og man må ta små skritt hele veien. Så tror jeg det skal gå bra.